Nå skal jeg vise hvordan du gjør klar 3D-modellen din til å levere inn som oppgave i studiet, eller hvis du skal bruke det til for eksempel 3D-printing. Nå har jeg lagd snømannen min, og jeg har nå lyst til å eksportere den, som det heter. Først vil jeg sjekke hva navnet på figuren er, at det er logisk. Nå står det så kul Lappy Happy, som da ikke er det jeg vil ha, så jeg bytter det til å være snømann. Versjon 1, V1. Så trykker jeg et sted, så blir det lagret. Nå skal jeg eksportere, og da velger jeg å trykke på export oppe i høyre hjørne. Da får jeg litt forskjellige rett og slett filformater jeg kan printe ut, og den du skal levere som, og det vi bruker til 3D-printing er det som er .stl. Så jeg velger .stl. Da blir modellen klargjort til nedlastning, og blir lastet ned til PC-en, og den kan leveres som en vanlig fil. Nå skal jeg gå over til et annet program for å gjøre det klart til 3D-printing. Vi er nå kommet dit hvor vi skal gjøre klar objektet vårt til 3D-printing, og vi må da bruke et program til å gjøre noe som vi kaller slicing. Og det skal jeg vise i programmet. Så nå har jeg tatt snømannen vår, den filen vi lagde i sted, så drar jeg den inn i programmet, da får jeg opp den snømannen min, og jeg skal nå på en måte slice, det vil si at man tar en slags ostehøvel, så lager man om figuren til mange, mange, mange lag, og 3D-printeren, den bygger opp lag for lag opp igjen. Og som dere ser i videoen som jeg har på siden her, så ser dere faktisk at den blir printet. Og når eleven faktisk sitter i hånda med det objektet de har designet hele veien, så gir det en ganske høy mestringsfølelse og mye motivasjon rundt design. Og som dere ser nå, så har jeg faktisk printet snømannen, og det har vært med på hele prosessen fra helt starten av designet til at han faktisk er en printet modell. Nå har jeg printet den i oransje, men den kan selvfølgelig printes i alle mulige farger.